Han heter Dankert Ut. Han opplever altså det helt utrolig. Dankert Ut med TH på slutten. Og her har vi han. Han er denne første episoden på flytur. Thank you.
Ja, for da, mine der, det kapitel 20. Kom nå, den godt safe. Vi flyr i en høyde av 62.000 fot, og forsvarten 102 kilometer i timen, så temperaturen ute som passer. Til venstre passerer vi nå sammen med fjorden, og til høyde på har vi har gjort to igjen. Vi har skjedd en par tur. Ha ha ha!